Velkommen på tur. Tøffe gamle damer på dagstur. Ja, vi skal brenne bål, prøve pinnebrød, lage mat på bål, og kanskje ta et par kast etter sjøørret. Yes, så bli med Til havet. Nå er vi ute og går. Her er ned til en offentlig fin strand, der hvor vi også kan brenne bål og fiske og kose oss. Utover langs havkanten. Ja, det er fint da. Ganske sterk vind i dag, men jeg håper på å finne et sted hvor ikke det blåser så fælt. Så lekkert. Om dere slenger ut et snøre for ørreten i dag? Vi kunne ta en med mark og en med sluk, ja da. En med mark og en med sluk, ja. Svær mark. Svær mark. Det er uimotståelig for... Skulle være det, altså, hvis noen er der. Dette var klysa si. Klysa si, altså. Prøve kaja seg på sjøørret fiske med mark. Det er deilig å sitte her. Det tror jeg på. Det er det. Å høre på bølgene. Kjenne sola. Da har vi funnet en litt annen fiskeplass. Etter å ha fått råd fra en fyr. Så skulle etter sigende ørreten beite mellom det skjæret der ute også, Tove. Her går det litt strøm når tidevannet flytter på seg. Ja, jeg fyrer opp et lite bål. Tove fisker litt mer aktivt bortpå der. Og jeg har satt i gang bålet, for vi har med pinnebrøddeig denne gangen. Ja, så jeg tenkte jeg kunne se om jeg kunne lage litt god mat. Det blir bra, vet du. Her har vi mye snadder. Kaffe, kakao. Sånn deig til pinnebrød. Ja, pinner til pinnebrød kommer Tove med. Og så har vi grønnsaker i folie. Og et bål som skal bli glør. Det tar jo en stund før det der blir glør. Så jeg har god tid til å ta meg en kopp kakao. Og så har vi en her da. Har så drevet til en som er redd for bålet. Han her er guttemannen oppi her. Han er faktisk redd for bålet, han. Ja, det er ikke greit, han har gjemt seg inne i tornehekken. Det er så mye ulv at han er redd for bålet, vet du. Her blir det pinnebrødpinne. Og så har vi mulighet til å gjemme ost inn i pinnebrød. Det skal bli kult, altså. Vind i dag. Ja, det blåser litt. Skal det bli godt, Tove? Skal det bli deilig.
Sånn fin liten pinne. Ja. Det smakte sevje. Ja, så bra. Det er jo egentlig samle sevjetid. Ja. Drøss sevje oppi kakaoen din. Ja. Kaffekakao-sevje. Det er ordentlig varmt i sola i dag. Deilig når vi fant litt le. Ja, det hjelper. Snart så blir det her glør. Jeg tror man må være glad i sot, ja. Det er sot av liv. Ja, sot av liv. Og da tager man en ost og stapper ned i et hull. En ost og stapper ned i et hull. Og så spiser man deilig pinnebrød. Det er ganske godt. Og så tar du litt sånn gulost, og det stapper du inn i. Ikke så gærent. Nei, Det er sterkt, den. stekt. Stekt bra. Da neste rett. Og det er forundringspakke på bål. Dette er forundringspakke. Og for dem som ikke har vært på kjøkkenet, så er det det. Når ikke det blåser, så er det glør. Så da regner vi med at det glør. Da legger vi den på her. Her. Vi har vært ganske flinke til å vente på glør, da. Det vi hører nå, det er ærfuglkurring, bølger og bål med fresende forundringspakker. Pinnebrøddeig og litt mer ost. Så jeg skal ha med en skive til forundringspakke. Hoda har fått telefon fra venninne Åste, som har vært på tur med oss en del ganger. Og hun er på ski, så hun og Tove er like gærne etter ski. Så da må de snakke litt om skiforholdet. Og så skal Tove sjekke forundringspakken. Skal dere, eller? Jeg prøver litt på sjøretten, vi er ute på Ivarsand. Akkurat nå så har Kaja laget mat på bålet, så nå er det sånn folie med grønnsaker og poteter og ost. Det er så deilig her. Er det svidd, eller? Nei, det er ikke svidd. I dag snakket vi om den lokalkjent her, Ja, som tipsa oss om den plassen her. ja. Men det er nordavær sånn. Det er Vi noe ikke av det. må få i dag. Ja. Men så sa vi, men vi slenger nå ut et snøre når vi likevel er ute og koser oss. Det smakte oss. Det var jenta si som koser seg. Ja. Hva syns du om forundringspakken? Kjempegod. Kjempegod. Dagens forundringspakke var grei. Det er en fin måte å gjøre det på det her. Det har vi gjort før. Det er litt lenge siden nå. Så da blir det vårtur i dag, og så driver du og planlegger og pakker til en ekspedisjon. Ta med en tur til Langsua. Ta deg en tur til Langsua. Der har vi vært på sommerstid og drømt om å være på vinterstid mange ganger. Nå kanskje denne drømmen kan gå i oppfyllelse. Jeg liker jo veldig godt å gå på arbeid. Men nå er det liksom litt sånn nytt for meg alt i år, ettersom jeg har et nytt kne. Og så er det litt vanskelig å klatre over det fjellet her borte for å komme tilbake til dit hvor vi skal. Så derfor har jeg tenkt å vasse et lite stykke ut i det vannet der. Jeg skal Kaja ut og vasse. Gærne Kaja. Det blir kaldt. Ja, det får ikke bli kaldt. Hehe, det er ganske dypt. Ja, det er ganske kaldt. Kiro, kiro. Det er første gang protesen min på badet. Ja.
Kaldt, kaldt, kaldt. Dukke går ut og dukke, for at sola forsvant jo. Ja, han gjorde det. Takk for turen. Hyggelig å ha deg med. Dagstur ved havet. Med pinnebrød og forundringspakke, eller hva det var. Vegetarisk. Vegetarisk, sådan, ja. Bli med neste gang, får du sikkert vært med på ekspedisjonen til Tove. Ja, følg med. Følg med, følg med. Hun har tenkt seg til Gausdal i år i morgen. Hvis verden står og spir. Ja. Så takk for at dere så på. Velkommen igjen. Husk å abonnere og kommentere gjerne hvis du vil, og del. Og så ser vi deg siden. Ha det. Ha det. Fin plass det her.